Hei, og velkommen til Osteperle. I dag så har jeg tatt med meg en fransk ost fra området Dauphiné, eller akkurat I overgangen mellom Dauphiné og Savoie, Isère-dalen, eller Val d'Isère, altså for de som går på ski, nok det mer kjent. En kumelksost som I utgangspunktet ble laget av geitemelk, men så det nok blitt litt lite geite, så da har de skiftet over til ku. Men det kan forekomme som en geitemelksost også. Kommer jeg fin liten terracotta-krukke, så du kan jo bruke til borsalt eller hva du vil etterpå. Så det noe mer sånn tilleggsverdi. Det ikke alle som gjør det. Enkelte kommer jeg I litt av sånn tre brutt. Jeg dekker med melkesopp, det ser vi på forma, litt sånn matt, og så den fin og gylden, sånn off-white, elfenbein, ja, den kring, selve osten innenfor da. Kan godt spise skorpen. Frisk og med syre når den fersk, og så blir den litt skarpere og litt rundere når den får litt alder på seg. Akkurat den her, den har litt alder, så den begynner å få litt sånn skarphet I seg. Og noen liker det, og andre gjør det ikke, så det må du spørre om I butikken. Det har vært litt ordentlig. Ja. Godt moden, akkurat det eksemplaret her. Så ferskere, så den litt fastere I formen, og den litt friskere I smaken. Litt mer melkesmak, litt mer syrlighet I den, som fantastisk fint med ost. Så hva drikker du til det her? En god kopp te hvis du vil ha noe uten alkohol, eller så en hvitvin, gjerne fra Råndalen, Condrieu hvis du vil spandere på deg det. Vil passe veldig godt, eller så vil en chardonnay fra Savoie fungere, og også fra Burgund, for all del. Så til og med en hvit Beaujolais vil passe veldig godt til osten. Så du har bra område å spille på når det gjelder drikket til den her. Gjør seg flott på et ostebord. I og med at det en hel ost, og det kan stå I krukken sin, og liksom bli veldig dekorativ. Så prøv den, Saint Marcellin.